Anne, hör dig? Hvis du virkelig glad I henne, så plukker jeg henne opp I Herredams hus 36. Hvem du? Hva har du gjort med Anne? Hæ? Du har to timer. Hallo? Hallo? Hva I helvete har du gjort nå? Jeg sa jo til deg at vi ikke har tid til spørsmål nå. Men hva faen du her? Jeg prøver bare å hjelpe deg. Og jeg vet hvem du Og jeg vet hva du har gjort. Jeg vet absolutt ingenting, du. Ja vel? Tidligere CIA-agent for regjeringen I Oslo gjorde drittarbeidet deres hver eneste jævla dag. Drepte statsministeren I Frankrike var også falsk spion for Al-Qaida. Høres dette kjent ut. Hæ? Hvordan? Jeg vet tingene, Mats. Ting andre folk ville ha drept deg for, eller dine nærmeste. Mener du alt? Helge Andersen. Han vet at du har vært en falsk spion for Al-Qaida. Etter dette gikk det helt galt for henne. Han har tatt søsteren din. Han villig til å drepe henne. Men ikke hvis du dreper han først. Men, hvorfor vil du hjelpe meg? Søsteren din var ene sykepleieren som hjalp til under operasjonen med kreftkulen min. Hun gjorde en veldig god jobb. Jeg skylder henne. Ja, men hvor finner jeg han der Andersen da? 2 mil her ifra. Vestover. Hva heter plassen? Tenker nok du finner det. Skal gi deg et hint. Kort marked. Du, jeg må anbefale deg et litt bedre våpen enn det der. Klarer ikke da banden til han Anders med det her greiene der. Her. Gav fra meg til deg. Se der, du kjøper meg for. Jeg har ikke peiling på hva vi snakker om, jeg. Du Helge Andersen, sant? Ja, jeg tror du må forveksle meg med våpenbutikker I gaten 2 mil her, tror du. Helge Andersen, ja. Han en hacker og seriøst stygg I hovedet. Jeg hadde en krangel for ikke så lenge siden, og så etter da så begynte han å sende trusselmeldinger til meg. Så han litt sånn fuck opp I hovedet. Han kaller seg ofte Cornelius, da. Hva? Jeg må anbefale deg et litt bedre våpen eller gav fra meg til deg. Nei!
Hvor I helvete du skal hen? Det det jo allerede. Fant seg ned. Det var det ikke garantiet, du lurte meg! Du har gjort drittarbeidet ditt, du har drept uskyldige mennesker! Nå har ingen annen som hva slags person du er. Hva du kan gjøre, hva du kan oppnå med talentene dine. Du er simpelt hen en jævla drapsmaskin. Men I denne situasjonen så har du ikke noe valg! Hun blitt den perfekte soldat. Ikke da jeg vil bli! Hvor han er? Ellers blåser jeg hovedet av deg! Nei, hun... Hun hjemme! Han var bare spøk! Jeg vil teste hva du kom til å gjøre. Det dine nærmeste var I fare. Bli med meg. Vi kan starte krisen. Du og jeg. Du skal bare ha dine drømmer. I helvete.